Hjertet smalt! Bukken strutte moms i bakken! Men i samme stund han falt, satt jeg skrevs på bukkeriggen. Grep ham i det venstre øret, ville lett opp kniven kjøre, bakom skolten, inn i nakken, hei! Der skrek han vilt den styggen, klemte meg som i en tang, dermed satte han på sprang, bent framover jevnt i leggen. Thank you.